på det, hjelper ikke det, blir jeg sur. Helt ærlig, så vet jeg ikke hva jeg skal gjøre. Nå skal jeg si dere en ting. Nå er jeg endelig hjemme på par... Hva faen skjer med håret mitt nå da? Jeg har et par jævla ting å fortelle dere før dere ser denne videoen. Og det her gjør meg forbanna. For det første... Å, jævla drittlur. Dere tror at jeg bruker titlene mine for å få views? Ja! Det er jo derfor jeg driver med YouTube for å få views. Jeg driter i dere personlig. Jeg driter bare i at det er mange som ser på, og at jeg får masse penger. Nummer to. Når jeg først lager en video som er under 10 minutter lang, så får jeg kommentarer. Hvorfor lager du ikke lange videoer til oss? Gidder du ikke gjøre en innsats? Du lager bare så korte videoer, kunne ønske de var mer enn 10 minutter lange. Og så lager jeg en video som er rett over 10 minutter, så er det... Faen, du bryr deg bare om penger. Du må ha det i over 10 minutter, tenk nå får du mer penger. Ja, jeg bryr meg bare om penger. Nei, unnskyld. Alt jeg sa der var tull. Ikke den ene, at det blir forbannet når dere kommenterer at jeg bryr deg bare om penger. Jeg hadde ikke hatt råd til denne dropsboksen uten penger. Eller jeg fikk den av dama mi. Men jeg hadde ikke hatt dame uten penger. Så alt kommer til penger. Uansett hva en person gjør, så er det en jævla person som uansett skal skrive noe dritt. Så, jeg vil at dere skal skrive så sykt mye dritt til meg. I kommentarfeltet, roast meg til jeg dør, og så lager jeg en egen video på det. Men i dag, så skal vi nok ikke dø, men vi skal reagere på folk som dør. Nesten. People. Jeg har ikke peil. Jeg kom på at vi skulle se på det nå. Nearly die. Almost died compilation, det burde være en jævlig bra video å se på med masse unge seere. Alright, ready? No, wait, don't go yet. Whoa! Hey! Oh my lord! Alright, bro. Det var jævlig høy lyd. This nigga... Oh! Oh, oh my... Greit. Jeg skal ikke bry meg. Folk her vil dø. Oh my fucking god! Hva er det den idioten der driver med? Det kommer et tog, eller hva faen er det som kommer? Er det en slange? Ja, det er... Ei, nå kommer det noen løpende! Kan den her greia være litt gøyere? Denne videoen der sugde jo dritt. Den! Den er fin! En gravemaskin! Her er det folk som nesten skal dø tydeligvis. Selvfølgelig skal en mann... Øy! Dette er trygt! Her skal jeg gå! Jævla idiot! Du kan jo... Hva i helvete er det de tror de driver... Ok, nå merker dere, nå blir jeg sur. Hva er det de tror de driver med? Guess what? Her skal jeg skjære ned et forbannet stort tre. Rett ut igjen! Hva er det for å gå og sykle hele tiden uten å varsle de eller stenge ned i området? Oh my god. Fy. Oi, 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 elefant. Brynjøs? Nei. Wow, beste videoen i verden! Boom. Bam. Oi, sykt nærme. Han sparket meg nesten i ansiktet. Han starter med noen som nesten blir drept av et tog. Og så kommer det... jeg fikk nesten en fot i ansiktet. Ja, denne videoen er jeg bare forbannet. Den musikken her var dritt, da. Alt med den videoen her er dritt. Alt er dritt. Bæsj, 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 bæsj. Hva skjer? Oi, Ulvei. Se nå, nå skjer det sikkert noe sykt som er close call. Hvorfor valgte jeg å bruke det lyset her når jeg kunne bare vært sånn? Oi, en spekkhogger! Det var close call! Oi, en båt som går inn på land! Oi! Åh!
Ok, det kunne jeg vært nære på. Jeg kommer til å bli copyrightet så jævlig for bakgrunnsmusikken, det er helt jævlig. Du, nå må jeg bare rett og slett ta av lyden, for det kan ikke, den musikken var dritt. Oi, se her kjører. Oh my god! Greit, det her begynner å bli bedre, det her begynner å bli bedre. Jeg liker det, jeg ser hvordan bilmerker det. Ja, hva heter det igjen? Hva skjer? Faen skjer? Oi faen! Nei! Oh my god! Oh my god! Ja vel. Ok, det her var jævlig spennende, og en lastebil som kjører. Oi sånn. Oi, ja, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Det kunne vært nære på at han døde for alltid. Det der er ikke noe close call. Det der er jo rett og slett noen som dør. Det er ingenting. Ah. Hallo? Er noe her? Hallo? Hva skjedde? Hallo? Det er så dum. Ja. Får vel gå til jobb, da. Se nå. Det var nesten å døde. Er det parkeringsplass? Det tror jeg også hadde jo dødd. Ja, videoen er ferdig, ja. Det er noe dritgøy, greit. Vil dere ha noen flere av de her videoene, close call-greiene, så si ifra. Men hvis ikke, så vet jeg ikke. Men eller siden dere ble forbanna selv, for det er forbanna. Eller om at dere ble glad når dere var forbanna, for det pleier dere jo. Wow, mitt humør har ingenting å si for dere. Jeg må ta meg en drops. Skjegget mitt blir lengre og lengre og lengre, og da jeg kommenterer hver gang, du er en pedofil creep. Jeg har aldri opplevd at et skjegg gjør en person pedofil. Hei hei, Doruhu.